Czechies and TV addicts. Don't mean to this, don't mean to bring static. All your Klingons in the fucking house. Grab your back street friend and get loud. Blowing doors off hinges, grab you with the pinches. And no, I didn't retire. I snatch it off with the needle nose pliers. Hei, velkommen til min kanal. I dag skal vi være på trampolina. Kortfilm 8. Og så skal jeg prøve på litt turntriks, selv om det jeg veldig dårlig på. Men da begynner vi nå. Skal jeg prøve stiften? Nesten. Takk for at du så på. Gjerne legg inn en liker, så snakkes vi i neste video. Peace out.